KONGEN-TV presenterer KONGEN og Dyregavejuletreet i Dyrebutikken. KONGEN og jeg går inn i Dyrebutikken. Nå er det snart jula. Ja. Til dyra på julaften. Ja. Først må jeg se hvem som skal få gaven. Et kronstyr. Så fint. Det blir jo ikke da. Jeg kan kalle den dyre juletid. Ja, for da ligger alle gaver til dyra. Og de har sikkert bare noen dager igjen til jula, sånn at det blir jula. Ok, da kan jeg gi den reinstyret til kaninen. Jo! Ok, og si hår. Og si hår. Og det er et sår for noe. Oi. Oh,
Jeg sender dere dit. Du hører meg. Hvor er dere? Dere har dere kommet vår. Liv. Det er bare en utstått dyr. Utstått dyr. Ja. Men nå må jeg gå hjem og ligge på hjem og tyde på julaften. Ta det alle gavene og gi det til dem. Og jeg gjør det også. Ja, da går jeg hjem. Og jeg skal gi det til julaften. For julsdagen til julaften. I dag er det julaften, så nå skal jeg gå og gi det til dere. Jeg har gitt det til dette, som heter Rosa på det rundt dette i den julenissen vi snakket om i dag. Tusen takk for at du så denne episoden, og liker den, og melder på, og så kommer det en sjansom episode vårt i neste dag.